dag så har det vært en ganske avslappende dag. Det er jo lørdag. Så har prøvd å bare ta det med ro og være sammen med familien min. Jeg og sønnen min pleier å gå sammen og trene på treningssenteret. Det er veldig hyggelig. Da har vi brukt en del tid sammen, og vi trener sammen og vi prater sammen. Så vi begynte dagen med det. Dro sammen til treningssenteret her og tok en liten treningsøkt. Yes, nå er vi to ferdig trent i hvert fall. Bra aktivert. Ja, da stikker vi inn. Vi hadde planlagt en stund at hele familien skulle ut og spise på restaurant etterpå. Det er en sånn tradisjon vi har sånn innimellom. Vi liker å gå ut og spise og prøve nye steder. I dag så hadde jeg av en eller annen grunn veldig lyst til å spise tyrkisk mat da. Og da må vi jo ned til Oslo for å få tak i det. Og jeg pleier alltid å synes det er veldig greit å ha trent før jeg skal på restaurant. Restaurantmat er jo gjerne litt mer kaloririk, litt fetere enn den maten man lager hjemme. Og da føler jeg at hvis jeg har vært ute og tatt en treningsøkt først, så kan jeg spise med mye bedre samvittighet. Så det var også en av grunnene til at jeg og Josef, sønnen min, tok en treningsøkt på morgenen da. Men som sagt så kjørte vi inn til Oslo, og det er jo alltid kjempedeilig å besøke hjembyen min. Jeg bor jo her i Bærum, jeg jobber i Drammen, men jeg er en Oslo-gutt, det kommer jeg alltid til å være. Jeg er oppvokst på Hovseter, vestkantens østkant, og det å dra tilbake til Oslo, det er alltid veldig, veldig hyggelig for meg. Vi så etter restauranter litt forskjellige steder, dro først til Grønland. Der var det stort sett fullt på de fleste stedene vi hadde lyst til å spise. Og til slutt så dro vi da til Grünerløkka, oppe i Trondheimsveien, og på en restaurant som heter Sarai restaurant. Da er vi ferdig på restauranten, og vi får høre da. Josef, hva synes du om besøket? Ja, det er veldig hyggelig og fint. God mat. Det er en restaurant jeg bare kan anbefale på det varmeste. Sarai ligger i Trondheimsveien i Oslo. Veldig god mat, veldig fin atmosfære, hyggelig betjening, store porsjoner, det er jeg glad i. Og rimelige priser, barnevennlig. Og vi fikk maten veldig fort. Velsmakende mat, godt tilberedt. Jeg har ingenting å utsette på restauranten, og jeg kan anbefale den på det varmeste. Etter å ha spist oss gode og mette, så kjørte vi hjem igjen. Stoppet innom lokale matvarebutikken og kjøpte litt lørdagsgodt da. Og nå skal vi sette oss i stua, hele familien sammen, og skal kose oss med godteri og en god film. Det er den perfekte måten å tilbringe en lørdag for meg. Og jeg innbiller meg at en sånn lørdag med både litt fysisk aktivitet, det å gå ut og
spise god mat, være sammen med familie, være sammen med folk jeg er glad i, komme hjem, sitte og se på en god film sammen med barna mine og kona mi. Det er masse helse i det også. Selv om det er litt balansert med godteri da, men det går innimellom. Lørdagsgodt, det er greit. Men det å leve livet, det å nyte livet, det å finne på hyggelige ting sammen, det tenker jeg er noe av det viktigste man kan gjøre for god helse. Så jeg håper at alle dere også har en fin helg, en fin lørdag. Jeg går ned og prater med familien min nå, så ses vi nok igjen i morgen. God lørdag, og god helg. Ha det bra.